talere igjen, og en av dem er kommunal- og moderniseringsminister Monica Mæland, og vi har også med oss Arvid Moss, som er presidenten i NO, og kanskje jeg tar feil, men vektleggingen av et dyktig og godt konstruktivt samarbeid mellom kommune, fylker og næringsliv har kanskje ikke vært helt fremme i pannebrasken til alle bestandig, men nå kommer det for fullt, ikke sant, statsråd? Ordet er ditt. Ta vel imot Monica Mæland. Tusen takk for det. Tusen takk for invitasjon. Jeg gleder meg over å være her med mange kjente og kjære. Det er kanskje en helt ensidig fornøyelse. Jeg håper ikke det. Jeg er da bedt om å si noe om hva betyr det lokale demokratiet for næringsutvikling. Og jeg skal i og for seg svare med å stille spørsmålet motsatt, og det er ikke for å unndra meg å svare, men det er i og for seg, fordi hvis vi spør hva betyr det lokale næringslivet for demokratiet, så svarer det på mange måter også på det første spørsmålet. Rett og slett fordi det lokale næringslivet selvsagt betyr utrolig mye for alle lokalsamfunn i hele landet. Vi vet at lønnsomme bedrifter som gir trygge arbeidsplasser, sikrer bosetting, det sikrer verdiskaping over hele landet, og vi vet også at næringslivet er selve ryggraden i vårt velferdssamfunn. Og derfor så må vi også sørge for at det lokale demokratiet tar godt vare på sitt næringsliv. Jeg har i mange år, både som lokalpolitiker, men også som nasjonalpolitiker og faktisk som næringsminister, ment at de aller viktigste næringspolitikerne, det er våre lokalpolitikere. Fordi alle bedrifter, alle ansatte, bor i et lokalsamfunn, og det betyr at man lokalt kan gjøre utrolig mye for å legge til rette for lokal næringsutvikling. Og det får jeg også veldig mange eksempler på at man lokalt faktisk gjør. Så er det en del politikere som sier at de skaper jobber. Det gjør ikke jeg. Jeg skaper ikke jobber. Vi legger til rette for, både sentralt og lokalt, for at jobber blir skapt. Og det gjør vi gjennom å ha gode rammebetingelser. Og nå kunne jeg selvfølgelig holdt et veldig langt foredrag om alt regjeringen har gjort på dette området nasjonalt, men det er ikke det jeg er invitert til å si noe om. Jeg er invitert til å si noe om hva man lokalt kan gjøre, og det er ganske mye. Det er sånn at fordi alle bedrifter og alle ansatte bor i en kommune, så mener jeg at det er en lokalpolitikers oppgave å kjenne sitt næringsliv, kjenne sine utfordringer. Det bør man gjøre, og det skal man gjøre. Og det tror jeg også veldig, veldig mange gjør. Det er sånn at kommunene skal legge til rette for at næringslivet kan etablere seg. Det er kommunene som har ansvar for at kommuneplaner oppdateres. Arealer må planlegges for å legge til rette for nyskaping, for investering og for bosetting. Så er det kommunene som har ansvar for å legge til rette for at det planlegges infrastruktur og at man bygger infrastruktur. Kommunene har ansvar for plan- og byggesaksbehandling, at man behandler saker på en skikkelig god og grundig måte, men at det gjøres i en fart, så gjør at ikke næringsliv og bedrifter faktisk gir opp. Jeg tror også det er viktig å være på tilbudssiden, spørre næringslivet hva trenger dere av oss, hvordan kan vi hjelpe dere, og det handler selvfølgelig om veldig mye mer, og helst om noe annet enn penger. Det handler om å være tilrettelegger, ha kommuner som ønsker bedriftsetableringer. Og så vet vi jo at ansatte både i bedrifter og i offentlig sektor skal leve livene sine, ikke bare på jobb, men også utenfor jobb. Og det betyr at man trenger kommunens tjenester, man trenger gode skoler og gode barnehager. Vi trenger i det hele tatt et tjenestetilbud fra livets begynnelse til livets slutt, og det er det faktisk kommunene som har ansvaret for. Jeg er opptatt av at kommunene skal være gode på planlegging. Og planlegging har endret seg dramatisk fra at vi i tiårene etter krigen på mange måter var opptatt av å sikre de mest fysiske grunnleggende i oppbyggingen, så betyr nå planlegging noe helt annet. I dag så planlegger vi for alle deler av samfunnsutviklingen. Hvordan skal vi disponere areal, næring og andre gode formål? Det er jo sånn at i samfunnsdelen så setter kommunene mål, lager strategier for å se på hvilke utviklinger man ønsker seg.
Og så det også sånn at for at planene skal brukes, så må de oppdateres, de må være relevante, man må ha inkludert flere i samfunnet på planleggingen. Og da har jeg lyst til å si en liten pekefinger opp. Det sånn ifølge KOSTRA at over 200 kommuner har kommuneplaner som ikke oppdatert siden forrige valgkommune. Vi vet om kommuner som har over 15 år gamle kommuneplaner. Det ikke fremtidsrettet. Det inviterer ikke til nyetablering, til investering, til bosetting. Det må kommunene gjøre noe med. Og så vet jeg jo også at mange kommuner jobber hardt med å planlegge, og så føler de at de møter veggen når de møter offentlige myndigheter. At man møter innsigelser, at man stoppes i det å planlegge kommunen sin. Jeg vet at det et problem. Vi har grepet fatt i det. Vi har samordnet innsigelsesinstituttet. Vi har fått ned antall innsigelser, og vi lytter i større grad på kommunene. Det skal vi fortsette med. Og så har jeg lyst til å si at det noen nasjonale verdier fylkesmennene skal ivareta, og som vi som nasjon må ivareta. Så det ikke et enten eller, men det å finne en god balanse mellom både å ta på alvor at kommunen arealplanlegger, samtidig som vi altså ivaretar noen viktige nasjonale verdier. Og så har jeg også bedt fylkesmennene komme inn så tidlig som mulig i planleggingen for å fremvise hva som de nasjonale kommunene. Jeg kan ikke holde en innledning noe sted noen gang i livet uten å vise til at vi har for mange for små kommuner. Dette ikke noe nyhet, dette vet dere at jeg mener. Det handler også om å se næringslivet sitt. Når jeg reiser rundt nå i arbeidet med å lage en distriktsmelding, så møter jeg mange kommuner som har problemer med å skaffe seg kompetent arbeidsplass. Kraft, ikke bare i det offentlige, men også i næringslivet. Og da det altså sånn at man samarbeider på mange områder. Man må også samarbeide om en ordfører og et rådhus. Ta praten med naboen. Det handler om å lage nye, mer robuste enheter som større og som bedre i stand til å yte tjenester på alle de områder man skal. For eksempel ta fatt i planverket sitt, så har jeg sagt det. Kommunereformen kommer til å fortsette. Demografi en utfordring for mange. Flere eldre, veldig bra. Færre yngre, utfordrende. Utfordrende fordi alle kommer til å konkurrere om de samme kloke hodene, varme hendene, og da må man faktisk være attraktiv når man skal få folk til å flytte til kommunen sin for å bosette seg, for å jobbe og for å leve livet sitt. Helt til slutt, før jeg nå skal i samtale med Arvid, antar jeg, så har jeg lyst til å si at vi midt i en regionreform. Fylkene får nye verktøy, nye virkemidler, også for å bistå næringsutviklingene, for å ikke minst ta fatt i kompetansebehovene man har i regionene. Norge veldig forskjellig. Man har andre utfordringer i nord enn i sør, enn i innlandet, og det at vi nå desentraliserer virkemiddelbruken, vi flytter de fra departementene, fra direktoratene, ut til regionene, det gir lokale politikere en helt annen nærhet til de utfordringene man har. Så lokaldemokratiet utrolig viktig, kan gjøre veldig mye for å sørge for at vi har bosetting i dette landet. Det handler om næringsutvikling, om jobbskaping. Folk flytter der de får jobb og der de kan leve sitt gode liv, og det kan de i hele landet i dag. Og sånn håper jeg det skal være også de neste årene. Takk for meg.